Ja, det vi skal prøve nå, det å legge inn en forrige knapp, sånn at vi viser det forrige bildet, ikke det neste bildet. Så hvis vi går tilbake til design igjen, så har vi jo fortsatt samme oppsettet, men vi trenger en til knapp. Og du kan jo dra inn en ny knapp og legge den inn i det, men det vil jeg ikke at du skal gjøre det, så jeg vil at du skal trykke på den neste knappen. Du ser at button 1 er merket her, og så trykker du på duplicate der også. Godta duplicate. Da ser du at den nye knappen er valgt, og den heter button 2. Men på begge to sant, så står det jo neste. Så vi tar den neste knappen som heter button 2, og så skriver vi inn forrige i stedet. Sånn. Det kan jo hende at du vil ha dem til å være like brede, men vi skal ikke se på akkurat den. Så vil jeg kanskje ha forrige knappen over neste knappen i stedet for sånn som det ser ut nå. Da er det jo å gå bort hit, sant? Og så ta button 2 og så dra den sånn at den blir ligget over button 1. Og den der forrige knappen, den skal jo virke litt annerledes enn neste knappen. Når du trykker på den, så har du gått til det forrige bildelista. Så vi trenger å legge inn kode for det også. Og da går vi tilbake til blokkene igjen. Og så vi kan du kan for eksempel trykke på minus her sånn at ting blir mindre, men du kan også gjøre det sånn at hele den svære blokka her blir kollapset sånn at du ikke trenger å se alt som står i det. Men du må være litt forsiktig da. Du høyreklikker her, og så trykker du på collapse block. Da vil den klappe sammen, og så ser du bare det her i stedet for hele den svære blokka. Så hvis du høyreklikker på nytt og trykker på expand block, så vil du se alt som er inne der. Men jeg sa jo at du skulle være forsiktig, fordi rett under collapse block så står det delete 16 blocks, eller 16 blocks. Og de er så nært hverandre at det er lett, hvis du er litt sånn trøtt eller uoppmerksom, å trykke på den der delete i stedet for collapse. Og da vil du slette hele denne blokka, og det går ikke an å angre i Thunkable, så det kan være ganske katastrofalt å gjøre en sånn liten feil. Jeg satt og programmerte noe annet inn i Thunkable her i jula. Da tror jeg hadde 240 sånne små blokker inn i en sånn her gul sak. Så skulle jeg få den til å kollapse sånn at det ikke man så mye. Og så slettet den i stedet. Da måtte jeg lage hele det oppsettet på nytt. Så du bør være forsiktig når du tar det der collapse-blokk og expand-blokk. Men vi skal nå gjøre det uansett her, sånn at jeg kan ta den her og trekke den opp dit. Så tar jeg og dupliserer hele den blokka som er for det som skjer når den første knappen blir trykt på. Det tar jeg også duplicate. Men den här blocka som jag har här nu, den ska inte bestämma vad som sker om jag trycker på den första knappen, men på den andra knappen, så att säga till button 2. Det första vi kan förändra här inne i de blockan här, det är att så att den ska ju gå bakover i listan vår, så istället för en här, att vi ökar med en varje gång, så tar vi och gör det til en mindre hver gang. Da bytter du ut sånn at du skriver minus en der i stedet. Det andre som skal skje, det er jo at vi tenker oss at vi er midt inne i lista der, og så begynner vi å gå oppover til vi kommer til det første bildet. Så hele tiden må den der bildenummer være større enn. Ikke lengden til lista, den trenger vi ikke lenger, men det må være større enn 1. Så jeg kan jo kopiere det der. Så, ta den blokka og putte den inn der. Så lenge bildenummeret er større enn 1, så lenge du er et stykke nede på lista, så kan du bare trekke fra 1 og gå helt opp til du kommer til 1. Men, hva skal du gjøre når du er kommet til nummer 1? Og trykke på forrige. Jo, da må du forandre bildenummeret til det siste bildet i lista.
Og det finnes ting inni der listegreiene for å finne ut hva det som det siste bildet I lista. Så hvis jeg går på lister, så ruller jeg litt ned, så går jeg til lengden av den lista. Lengden av den lista. Lengden av lista, det betyr, det kommer sånn litt et tall her som jeg ikke trenger. Det betyr lengden av den bildelista. Så må vi da plukke ut denne variabelen bildelista her. Hvor lang bildelista? Akkurat nå så den på 7 bilder, sant? Så jeg går oppover til jeg kommer til det første bildet. Men da får jeg ikke lov å gå oppover lenger, altså tilbake I lista. Da må jeg sprette tilbake til det siste bildet I lista. Og det siste bildet I lista, det har nummeret som lengden til lista, altså 7. Men hvis jeg hadde 3 bilder, sant, så skulle det siste bildet være bildet nummer 3. Det derfor vi bruker denne lengden til bildelista. Ellers det som før. Så sånn skal du endre det her. Først, pass på at du ikke får lov å gjøre bildenummeret mindre enn 1, altså det må alltid være større enn 1. Gå bakover I lista ved å forandre bildenummeret med 1. Og så hopp tilbake til det siste bildet. Når noen trykker på forrige, og du står på bildenummeret. Så da går vi til design igjen, og så sjekker vi om det her virker. Vi vet jo at neste virker. Men virker forrige? Ja, det virker også. Men nå kan vi bruke begge de to knappene til å navigere oss mellom bildene. Hvis du kommet så langt, så vil jeg si at gratulerer. Det bra gjort. Så klart å følge med på den videoen her. Så det vi skal se på til slutt, da, det hvordan vi kan bruke layout-elementer for å få de knappene til å stå ved siden av hverandre. Og det vi ser på da, det noe som heter Rows and Columns.